Hei, det er Kristoffer fra Matverket i Lillesand. Vi har tenkt å gjøre noe gøy nå i sommer. Vi har lyst til å ha en sommerkonkurranse på Facebook, hvor vi skal trekke ut en heldig vinner som skal vinne et serrano-lår som henger her. Dette her er perfekt hvis du skal ha en sommerfest, gode venner, kan bare gå og kutte og kose seg gjennom hele sommeren. Hvem ønsker du å dele denne med?